Jeg gleder meg veldig til å prøve å begynne den. Jeg er veldig spent til å kjenne hvordan den føles ut å ha på. Om den er lett å ha på, eller om den føles litt tung ut, kanskje. Jeg gleder meg til konfirmasjonen min, og så gleder jeg meg spesielt til etter festen, og endelig få se familie som man kanskje ikke ser så ofte. Jeg gleder meg veldig til å bruke bunaden hele dagen. Det er jo en sånn stor happening på en måte, og det er veldig gøy å kunne ha liksom nasjonalplagget på. Da var du kledd? Ja. Du er kledd? Mm. Jeg tenker at vi skal begynne med forkle først, så gjør vi hele deg ferdig med bunaden, og så tar vi sølgene. Ja. Så vi prøver det. Forkle, da hadde du arvet? Ja, jeg har arvet forkle og belte fra besto. Ja, men det er jo litt stas da. Det synes jeg også. Mm. Det er jo vossabunad jeg har tenkt å ha sånn hele tiden. Det har ikke stått mellom den og en annen, liksom. Og jeg synes jo vossabunaden er en av de fineste. Den sitter veldig fint på, jeg liker veldig godt ved halsen på vesten. Og så en unik brynklut. Sånn, kjennes det bra ut? Ja. Ja, du kan ta en liten snurr. Alt er kjekt da. Tenkte jeg at vi skulle ta på sølvet ditt. Ja. Vi skal begynne med å ta på halsknappen. Da er den som jeg kan være litt tricky å få på. Så da begynner vi alltid med det verste, tenker jeg. Der. Det kjennes greit ut. Mm. Ja. Har du arvet noe av sølvene dine, eller sånn, så mange på oss får litt opp igjennom. Jeg har fått litt til da, bursdag og jul. Ja, litt sånn. Der. Jeg har jo gått med bunad med nesten hver 17. mai opp gjennom årene. Og jeg synes det er veldig kjekt å endelig få en bunad jeg skal få resten av livet. Da er det finstasen igjen. Og en som jeg kan liksom tilpasse meg sånn fremover. Det er jo på en måte et lite steg til å bli voksen. Det er ingenting som er så fint som et konfirmantsmil. Da bare kom hjem og skrive tale da. Den er allerede ferdig. Ja.